sier vi bare Tidemannslinger. Hjertelig velkommen til Tidemannslinger show. Ja, som dere ser så har Lars Slinger fått en erstatter i dag, for han på permisjon. Men med oss i studio i dag så har vi deg, Christer. Jep. Christer Holmen Bakken. Det sant. Elev med musikal. Det jeg. Ja. Og i går kveld så var det en litt spesiell kveld for dere på musikallinja. Ja, vi hadde jo samlingskveld i går. Det hadde dere. Og samlingskveld jo et veldig viktig knytepunkt for elevene her på Selje Folkehøgskole. Hva var samlingskvelden for deg? Samlingskvelden for meg, det var jo mye av det å samle alle elevene. Mm. Og i hvert fall sånn som musikal, jobbet jo veldig hardt sammen for å sette opp denne kvelden da. Ja. Og så var det litt gøy for å få litt sånn, prøve å få dere til å tro noe om musikal, og så bare spilte vi det om litt sånn. Ja, akkurat. For det som poenget med samlingskveld, det at man står ute ansvar for middagen. Yeah. Ja, og samlingskveld bestemmer på lørdag, så det da selve lørdagsmiddagen. Også da underholdning. Hva var det slags underholdning dere valgte å bruke? Vi valgte å gjøre hele aspektet til en slags rollespill-ting. Mm. Så vi var jo 1922, nei 27-tallet eller noe sånt, jeg husker ikke. 1920-tallet i hvert fall. Da skulle liksom alle komme med hver sin familie da. Mm. Som skulle være litt kledd i stilen og sånt da, så alle var på en måte med på det, men det var hovedsakelig musikal som sto for det å være i rolle, da. Mm. Og så hadde vi litt show under middagen med litt forskjellig innspill på scenen som musikal hadde satt sammen. Både koreografert og musikalsk sett, så hadde de satt opp alt sammen selv. Mm. Og så skjedde en liten sånn spin-off. Midt under det hele da. En liten plot twist, ja. En liten plot twist. Vi har jo noen klipp fra kvelden. Ja, det var en artig klipp vi fikk sett der, Christer. Ja,
Jeg håper alle koset seg i kvelden. Virket som de fleste synes det var gøy. En meget vellykket samarbeidskveld. Ja. Og det så kan vi egentlig bare si, Tidemannsslinger show. Alt.